Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en julespesial med Grell & Challenge her i dag. Dette er jo siste LP før jul, og i den anledningen så har jeg da tenkt at vi skal få et gjensyn med hele gjengen. Så det vi da først venter på er at babyen skal komme, og den bruker jo så lang tid på å komme. Det er helt ekstremt, og vi har vel noen regninger, har vi ikke det? Jeg mener at jeg ikke fikk betalt 1247, så den har jeg råd til nå. Jeg har ikke lyst til å ta familieperm, fordi vi trenger penger, og vi trenger å bli fremme. Og vi må da også komme oss til nivå 2 i programmering. Hvordan ligger du an? Jeg trodde du var på jobb, men det var du ikke. Han ligger bare og sover. Det er helt greit. Men i stedet for at du ligger der og tuller og sover, så kan du gå på do. Og så kan du gå og finne noe mat. Hent rester. Er det noen kjapp måte å få ungen til å komme på? For det er liksom, hun føder nå når som helst. Vi er også mer enn klar for å bli ferdig med den graviditeten her. Oi! Guri, hva skjer? I alle dager, er det noe med lyset her? Blir Ruben sånn også? Kan du gå hit? Herregud, du er jo helt kvit som et spøkelse. Nei, det må være noe med lyset, for Ruben blir jo helt ghost-like også. Hva slags lys er det vi har i en leilighet her da? Ja, vi er sånne vi, vet du. Planen oppe her var jo at vi skal utvide utover hele her, men vi er skikkelig beita på penger, så jeg kommer til å angre på det her. Men ja, vet du hva? Jeg gjør det jeg tenker. Og så da går vi da, og Ruben går og snakker da med Luna. Jeg spør om termin, og så da later som at du, Luna, når er det egentlig babyen kommer? Fordi vi må snakke sammen. Og så går vi da på bare noe helt vanlig del hemmelighet. Fordi det som er da, er at han spør om hvor terminen er. Og så sier han at Luna, vi har ikke råd til å bo her. Vi må flytte. Faren din vil ikke støtte oss med penger. Og det her er ikke der. Luna sprekker, det er det forventning. Det er jeg jo. Nå fikk jeg skikkelig gåsehud. Å, herregud, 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 herregud. Det skal bli fint å se den lille solstrålen. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg er helt ut der. Herregud. Kan vi få baby på sykehus? Og vi kan bli med. Ta den med Ruben. Men når babyen har kommet, så som jeg da prøvde å fortelle før jeg fikk helt freak out der. Å herregud, hjertet mitt bare buff, liksom. Jeg freaka helt drøyt. Men at vi da snakket om at Luna, vi må flytte til en mindre leilighet. Vi har ikke råd til å bo her. Faren din vil ikke støtte oss med penger. Det er veldig dyrt å bo der. 1247 millioner i regninger. Det er veldig mye penger. I hvert fall når da Ruben bare tjener 13 millioner i timen. Så er ikke det noe helt fantastisk. Altså, Ruben kan stjele, men han har ikke god råd i det hele tatt. Altså, han får bare tatt sånne små ting. Så vi kan jo late som nå da, at på grunn av den praten Ruben tok med Luna der, så ble fødselen da satt i gang. Vi kan tro og håpe det. Så kan du da gå og bestille. Nei, det skal vi ikke. Kan vi sjekke inn? Jeg tror vi må prøve å få et sånne gravidbilde av Luna her. I kikkeklær, sånn som vi gjorde med Grelle. Når jeg husker ikke helt om Mathias vi gjorde det på, eller med tvillingene. Herregud, Tom! Seriously, sjekk inn! Ok, der tror jeg vi går. Men hvorfor bytter vi ikke klær? Hvorfor får vi ikke sånne sykehusklær? Er det fordi vi er for tøffe for deg, eller hva skjer? Vi får ikke sånne sykehusklær. Der, ja! Thank you.
hører Ruben i bakgrunnen bare freaker helt ut. Hvor han egentlig? Han står stirrer i leggen. Å, Ruben! Luna har født en liten jente, og babyen har et navn. Hva vil kalle henne? Vi ble enige om flest, eller jeg ble enig med meg selv. Var det Ina? Jeg tror det var det. Ina Flex. Please ikke si at, å herregud, jeg trodde det var tvillinger der en sånn. Så må vi få Ruben til å holde babyen. Ja, oi, vi kan prøve å få tatt et bilde her også. Dette var jo kjøyot. Det er blitt foreldre, folkens! Åh! It's a Christmas miracle! Det er liksom så rart når de føder her, så hva er det du skal nå? Venter i kø? Hvorfor det? Nei. Men det er liksom sånn, jeg ser ikke helt for meg når du føder at du da for full energi. Jeg klarer ikke å se det for meg. Men ifølge Sims så er det sånn. Så det vi da gjør er at vi da tar antrekk. Og så først på planen vår nå, før vi da tar denne familiemiddagen, er at vi drar til faren, til Luna. Åh! You're so cute! Vi har blitt foreldre! Snufs! Men jo, vi drar da til faren til Luna. Jeg ikke helt sikker på hvor han bor. Han i hvert fall ikke her. Det Willow Creek kanskje, eller er det Winneburg han bor i? Something. Der vet du er det han bor. Husstand. Jeg kan ikke ta med babyen. Killeren. Men da inviterer vi han hit, og så lar vi han få lov til å hilse på babyen. Og vet du hva? Jeg tror jeg gjør en ting her først. Er at Ruben, du tar da telefonen, og så flytt. Som jeg ikke får gjort herifra. Må jeg virkelig ha en PC for å gjøre det? Flytt med utstand. Vi har ikke råd til å bo her. I det hele tatt. Så hvis jeg da selger absolutt alt her, og så flytter vi da inn av en liten sånn bitteliten leilighet eller noe sted. Her er det én eiendom ledig. Å herregud, det blir jo... Det er jo like mye her. 1200 i uka. Det blir litt for mye, altså. No! Alt er fullt her! Kan jeg kaste ut her, kanskje? Det er hjemmesøkt her, da. 1200... 600... Kunne kanskje gjort noe med noe her. Trenger romtanke. Da får jeg mye mus. Her er smådemoner. Vet du hva? Vi kaster ut hun der. Og så flytter vi inn dit. Alright, da er vi tilbake. Jeg valgte å flytte de inn i den her, i stedet for denne her, for jeg oppdaget plutselig at der er det to soverom, og du betaler bare 200 millioner mer enn her, som da bare er et soverom, og det er små beboere. Så da, vi takler noe mus og noe kakkelakker. Det skal nok gå bra. Og på grunn av at vi da solgte alle møblene, så står det da igjen med 27.463 semillioner som vi kan bruke på ommøblering. Så jeg tror at jeg kommer til å gjøre det off-camera, men jeg kan ta opptak av det, sånn at dere da ser det på neste episode. Men jeg kommer ikke til å bruke tid på det nå, fordi nå er planen min at Jackass kommer på besøk og får møte barnebarnet sitt. Og
Og så drar vi da over til Grella og har en familiemiddag med hele gjengen. Stakkars Ruben er stuptrøtt, så han kan få lov til å gå og legge seg. Jeg tenker at de kan ta det rommet der, og så kan vi da ta det rommet her til babyen. Hvor er babyen egentlig? Å ja, der ja. Herregud, jeg bare sånn, shit, har du lagt igjen babyen? Jeg hadde egentlig vært litt hilarious, men du, kan du invitere... kanskje vi skal gått over... For vi har vel noen familiemedlemmer der. Ok, så det er Jackass, som er hjernen. Og han er sikkert... Nei, han er jo ikke det. Altså, jeg tror ikke han er innenfor kriminell. Det er jo da Hugo, og så er det da Max, som er da søskene hennes. Så hvis vi da inviterer alle de over, inviterer til å henge sammen her. Og så var det Max og Hugo. Max, inviterer til å henge sammen her. Jackass kommer snart, og så Hugo. Sånn, der kommer da Jackass. Fortell dramatisk historie, fordi de har jo da kranglet, ikke sant? Og du, ikke stikka da, herregud, det er dårlig gjort. Kan du bare gå inn? Hvor stakk de to her? Nei, Luna starter om en time. Ah! Dette er så irriterende at det skjer. Da later vi som at de da står på gata, og så krangler de med at du må akseptere at Ina er født nå, og du kan ikke la henne... få det dårlige forholdet som du og jeg har fått. Også Ina er en helt fantastisk baby, og nå synes jeg du skal bli kjent med Ina. Og så tar vi den klem, fordi da... Jackass bare, vet du hva, du har rett. Altså, jeg tror du klarer deg selv nå, Luna. Du har gjort gode valg til nå, så jeg har tro på deg. Vis frem for Jackass. Vi må bare prøve å kjappe oss før vi skal på jobb. Jeg hadde helt glemt av det. Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Åh, herregud. De er så trege. Hvorfor går du så rart? Jeg viser frem for... Jackass? Gå på jobben, greit. Du, kan du stå opp? Luna har dratt på jobben. Vis frem for Max. Jeg tror ikke han kjenner de tonnere. Velkommen til nabolaget, takk for det. Kommer selvfølgelig den der velkomstkomiteen. Åh, nå er det noe bugg her. Nå står han og sånn sover, men det gjør han ikke. Så jeg bare prøver å gå inn og ut av byggmodus. Kanskje jeg kan fjerne Luna... Nei, Una. Herregud! Det går i spinn på meg allerede. Det blir dumt å kalle babyen for Ina. Selger vi den, og så går vi da dit, og så bare tar vi den litt vekk fra veggen. Får jeg vise frem babyen nå, da? Vise frem for Max. Kan du gå og hilse på svigerfaren din? Vennlig introduksjon. Skift hull bleie. Kan du droppe og gjøre det der? Herregud, dette tar 100 år! Kan du bare gjøre noe? 2000 years later. Kan du please? Just do something! Jeg antar at vi ikke har ønsket deg. Nei, der er ikke det. Ruben! Reset sim. Ruben. Flex. Skift full bleie. Kom til nivå 1 oppdragelsesferdighet til. Nå kan Ruben gi barna ros for oppførsel og påvirke dem til å rydde. Man kan gi kjeft så dårlig oppførsel og be barna om å ikke gjøre det samme igjen, eller rett og slett bare skrike til barnet. Kan du mat med flaske? Og så må vi få hils på Jackass sånn at han får møtt barnebarnet sitt. Jeg ble egentlig... Nei! Sånn skjer når du er så treig!
Åh, før han stikker nå. Vennlig introduksjon. Kan du vise frem babyen for Jackass nå? Så jeg liksom ikke helt for meg at Jackass helt imponert over denne leiligheten her. Åh, herregud! Ok, hvordan må den her... Åh, herregud, har jeg aldri sett for denne lille elefanten I vognen her. Hvis vi gjør sånn da. Jeg vil bare se litt nærmere på den der... elefanten her. Åh, herregud, den var søt. Aldri sett før. Weird. Men vi prøver en og til. Vis fremfor. Jackass. Hva skjer? Bråkete naboer I leilighet her. Ja, det får bare meg. Oh my god! Greit, jeg gir opp. Altså, Jackass ikke interessert I å se han her barnebarnet sitt. Vis fremfor. Jackass. Hva det som ikke funker? Altså, nå står jo ungen her midt på gulvet. Ok, det jeg tror vi prøver på at vi går og snakker med han. Bli kjent med. Og så prat her. Og så skift full bleie. Og vis fremfor. Jackass. Åh, herregud, nå gi opp. Vet du hva, vi kan ikke kalle noen her Ina, så det blir alt for likt Luna. Vi prøver på det litt senere, altså jeg må sikkert bare bli kjent med ideen om den babyen her. Gratulerer med ny tiltrode. Skal han på jobb I dag? Om 5 timer. Det litt dumt på grunn av at jeg hadde tenkt at han skulle, de skulle dra på den middagen hos Grella. Han jobber vel hver dag unntatt søndag. Og jeg tror hun jobber søndager. Hvis jeg kan prøve å bytte. Nei, hun faktisk fri på søndag. Så da tenker jeg kanskje at de tar den middagen I morgen, når de da ferdig på jobb. Ok, da vi inne på andre del her. Jeg har jo også pyntet til jul her. Så det jo veldig koselig her nå. Det sånn lys her og der og alt der. Jeg gikk litt overbørt, så de plutselig så satt det igjen med bare 301 simuloner. Så ja, det gikk... Jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle bruke så mye penger. Men det jeg tenker her at vi... Først og fremst må jeg skru på lyset, for det jeg glemte å gjøre. Vi lager en gruppe som heter Familietid. Og så legger vi da til folk her, I hvert fall Ruben og Fabian. Så hvis jeg da tar Igor, og jeg har ikke tillatelse til å legge til folk I denne klubben, filleren. Ja, men I hvert fall, den gjengen her jo egentlig det viktigste, men jeg synes det litt rart at du ikke kjenner Luna. Da kan det være at, jo, hun kjenner deg, Luna, hun! Du kan ta og invitere ut og henge her, og så starter vi samling. Så venter vi til Luna kommer, fordi vi må invitere henne inn. Luna kommer straks. Der kommer hun, så da tar vi og inviterer henne inn. Inviterer inn. Hva skjer? Snakker med venner. Ok, weird. Det Grella, så hva kan man egentlig forvente? Sånn, og så tar vi da og lager mat. Der kommer Fabian. Skal vi se, lag mat, og så kommer Ruben der, flott. Da hele gjengen samlet her. Og så kan vi da lage
en svart grillet abbor i partystørrelse. Jeg håper ikke hun skal på jobb eller sånt nå, nei, hun er fri. Og han skal ikke på jobb før om 2 dager, og han skal ikke på skolen før om 2 dager. Og så lar vi hele gjengen her få skifte over til juleantrekket sitt. I hvert fall de som kan det. Og kan jeg bestemme sånn her? Vent litt. Innstillinger. Kjøp klubbfordeler. Jeg må kanskje legge til litt sånn der for å få gjort det. Morsom bonus. Klær og pynt. Trucker caps. Skinnjakke. Nei, ingen av de her har lyst til å ha. Jeg bare mener du kan ha et antrekk på deg, men du har sikkert ikke gjort det. Nei, men vi kan uansett legge til aktiviteter her. Ja, så du kan da gå over på juleantrekket ditt, og du kan ta på deg juleantrekket ditt. Åja, du skal stå der. Hvem ellers enn Drella kunne gjort noe sånt nå? Fortsatt ikke lagt til Luna her. Så rart. Så jeg har jo bedre forhold med Luna enn mange av de andre her, så jeg skjønner på en måte ikke helt hvorfor du ikke får lov til å være med. Men kan vi be til bords? Jeg håper hele gjengen kommer her. De er egentlig ikke så veldig sultne, men det skal nok gå bra. Vi fjerner det her. Så håper jeg nå at alle kommer. Åh, nei. Be til bords. Det var ikke lett det her å få alle til å sette seg. Herregud, det her er akkurat sånn jeg ser på meg at et juleselskap hos Grelle er. Ingen vil sette seg ned, og alle bare løper rundt og tuller. Fanker så bøff vi var. Skikkelig sånn. Vi trente jo med vekter i stedet for å trene utholdenhet, så hun fikk jo litt armmuskler. Når hun fra før var jo dratt ut i alle mulige fasonger, så... Herregud, Luna står jo der og spiser. Og Mathias står der. Ruben og Fabian spiser ikke det hele tatt. Det er seriøst sånn jeg ser for meg at et middagsselskap her er, altså. Men hvis jeg da prøver å gjøre om her, kan vi arrangere en fest? Planlegge et sosialt arrangement. Jeg burde egentlig stikke nå. Hvorfor det? Nå skal jo Ruben snart på jobb, da. Han skal på jobb til 9:00, og jobber til 3:00. Kan vi ta... Middagsselskap, vi trenger ikke ta et prestigefylt, og det koster fortsatt penger. Ja, men da gjør vi det. Det koster fortsatt penger, så vi kan liksom bare gjøre det. Berten er Grella og Igor. Gjester er Mathias, Ruben, Fabian. Og hun får jeg fortsatt ikke invitert også. Jeg skjønner ikke hvorfor.
Men vi har i hvert fall kjernefamilien, da. Det jo egentlig det viktigste. Og yes, nå har de gjort den sånn at my wishes are heard, sånn at du slipper å måtte bla langt nedover her. Ok, så da prøver vi en gang til. Lager oss en salat, og så ber vi hele gjengen om å gå og sette seg. Mens hun da står og lager det, så kan Igor takke gjester for oppmøtet. Takk for oppmøtet. Få alle sammen til å danse samtidig. Jeg tror ikke jeg har noe høyttalersystem her. Det har jeg ikke råd til heller. Grilla skal fortsatt bruke benken oppe i andre etasje her, av en eller annen grunn. Sånn, og så... What? Den flyter i vasken. Ja. Det kan du da be alle om å komme og spise. Hvorfor kan jeg ikke gjøre det? Ok, ta en person sammen da. Jeg skjønner ikke helt hva som skjer her. Nei, da får vi bare gjøre det på den måten her. Hun skal selvfølgelig sette seg der. Hvor skal de andre sette seg? Ok, så han setter seg der. Kan du da sitte der? Kan du egentlig ta sitt sammen? Åh, nå setter du hele bunchen seg der da. Kan dere ikke bare sette dere borte her? Sitt sammen. Det for vanskelig altså. Alt for mye å be om. Du kan fortelle en historie til Fabian. Kan vi da ta en morsom historie? Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle prøve å få til et sånt her familiebilde her, men det får jeg ikke til når de ikke skal sitte sammen. Så da gjør vi bare så. Der var fortelle historiedelen ferdig. Få alle sammen til å drikke samtidig og høre på musikk samtidig, eller danse samtidig. Jeg tror ikke at jeg har noe sånn musikkanlegg her, altså. No, I do not. Da får jeg ikke fullført her i det hele tatt. Jeg får ikke prompts igjen, så det jo fint. Kameratskap av å være på klubbsamling. Jeg og Gunther digger denne klubbsamlingen. Det ingenting som slår å kunne mingle med likesinnede timer. Vi må gjøre dette oftere. Merk, dette humørelementet kan modifiseres ved å kjøpe en klubbstemning i klubbfordel. Bla, bla, bla. Altså, jeg kan kjøpe da, og så kan jeg modifisere den. Sånn at da, jeg vet ikke om det da gir en annen sånn følelse. Om det for eksempel kan være følelse lekende, eller jeg vet ikke. Men oi, Ruben skulle egentlig vært på jobb da nå, men ja. Men vet du hva, jeg tror kanskje at jeg avslutter nå, og så er det da igjen en luke i morgen, og så er det julaften på søndag. Og i den anledning så vil jeg da, fordi mest sannsynlig så kommer da en vlogg på lørdag og søndag. Så det her er da det siste jeg da recorder for dere. Som jeg da kan, som ikke har recordet i november, for det var da mye av vloggene ble spilt inn. Men uansett så vil jeg da ønske dere en riktig fin jul. Og så håper jeg at jeg ser dere i romhula. Jeg er litt usikker enda på hvordan det blir, om jeg da... blir å ta en juleferie, eller om jeg fortsetter å spille igjen. Jeg må nesten bare se det an. Men uansett så vil jeg da ønske dere en riktig fin julehelg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!